Hei, velkommen. Så vi har sett IOQ, donc la All Laga Steering. Vi har vu Master Schedule Plan, Aggregate Planning. Så nå har de den største del av Inferring Supply Chain, som heter Material Requirement Planning, MRP. Ok. Så hvordan vi skal gjøre det, vi skal først diskutere om et spørsmål, uavhengig spørsmål og avhengig spørsmål. Selvfølgelig vi skal se sammenheng mellom EOQ og MRP, og vi skal diskutere igjen om Bill of Material. På en måte, MRP det bare en konsekvens av EOQ i Bill of Material. Det litt ekstra ting fra IOQ, litt mer enn IOQ, hvis du tenker at det forskjellige nivå i Bill of Material, og du må få utstyr for å procede. En litt ekstra, det MRP Explosion, vi har allerede diskutert om det. Kombinatorisk eksplosjon, så det litt relatert med det. Så, den andre del blir mest part blir bare eksempel med beregninger, størrelse, så EOQ igjen, og rullende horizon, hvis du planerer for ti dag, hvordan skal du gå fra de ti første dagene til de ti andre. Så prøve å rullere horisonten, det litt en mulighet. Så først, background. Så MRP, du kan tenke det som en planlegge matlegging. Ok? Du må lage mat for hele uka. Bare start på den. Og du må planere hvordan du gjør det. Hvilken idé, så hvilken ingrediens du trenger for hver rett. Hva vi? Hva må kjøpe? Så det litt... vi har i detaljert description om hvordan produsere. Vi må sikre at vi har nok, og slik at vi kan skaffe hva mangler. Hvor lang tid? Så på andre måter vi snakker om ledetid. Og hvilken data? Så det er en annen måte. Vi har allerede diskutert om det med Bill of Material. Så vi må gå tilbake slik i forskjellig nivå, og hver nivå har en ledetid for å produsere den del. Og derfor du må planlegge en del uke i fremtiden. Så det er alle deskripsjonen på praktis. Så vanligvis det er en vanlig eksempel, matlegging er en vanlig eksempel av MRP. Så får se. Vi har allerede en masterplan, så to ting som vi har snakket om. Aggregatet planlegging via en ramme, via sikret eller ressource, med masterplan via bestemt hvor mange vi må produsere hver dag, hver tidsperiode. Vi har også oppskriften, hvordan skal vi bygge opp en sikle med bill of material. Vi husker det, vi har forskjellige nivåer, for eksempel for en sikle, vi har den nivå 0, nivå 0, hvor du har hele sikle, nivå 1 du må lage ramme og dekk, og nivå 3 du må kjøpe del for å lage dekk, for eksempel. Hjul, og det er typisk. Så første nivå sikle, andre nivå ramme og hjul. Tredje nivå, andre nivå, dekk. Så selvfølgelig du har en brutto behov, mener at hva du må ha uansett, og hva du trenger å kjøpe, det er faktisk en netto behov, hva du har rettet på lager. Du har også ledetid, vi har rettet diskutert om sammenheng mellom bill of material og ledetid, vanligvis du ser at du trenger for å produce, for å samle ramme og hjul, du trenger ramme og hjul, og det tar to uker, for eksempel. Vet ikke.
Og du har tidspunkt når vi kjøper råmateriale, og du kan sende et planakkord. Ok, så vi har allerede diskutert en god del av det. Så normalt, nå det blir enklere for dere å forstå hva er MRP, fordi vi har allerede en god idé om hva er resten. Så først, vi må snakke om to forskjellige etterspørsel. Ok, hvis du tenker på sykler, for eksempel, du har en uavhengig etterspørsel for ferdig sykler, ferdig vare. Men selvfølgelig, når du skal produsere det, du skal ha en avhengig etterspørsel, mener at hvis du har uavhengig etterspørsel som vil ha 200 sykler, du skal ha en avhengig etterspørsel som er relatert til den bestillingen. Så du må, hvis du må lage bygge opp 200 sykler, du mener at du må ha 400 hjul. Ok? Så der er du to forskjellige etterspørsel. Du har en etterspørsel som er eksternal etterspørsel. Og du har en internal etterspørsel for de forskjellige delene. Ok, så er de først avhengig etterspørsel og uavhengig etterspørsel. Så du har intern eller ekstern etterspørsel på en måte. Så vi har allerede snakket om IOQ. Så vanligvis vi bruker det for uavhengig etterspørsel. Vi husker det. For en typisk eksempel, det er en sykluslager. Det koster litt å bestille utstyr, og derfor må du kjøpe litt i framtid, lagre en del. Ok? Og selvfølgelig, du kjenner ikke etterspørsel, så du må lagre, spesielt hvis du tenker på ordrepunktsystemer. Du må ha en sikkerhetslager, reorderpoint, husker dere, at på en reorderpoint, det er en ledetid pluss det er etterspørselet om ledetiden pluss sikkerhetslager. Så der er du hva vi snakker om EOQ. Men MRP, unnskyld, det er mer snakket med en avhengig etterspørsel. Ok? Så hvis vi tar en eksempel av arkivskap, du har en uavhengig etterspørsel for arkivskap. Men hvis den skapet har to skuffer, selvfølgelig etterspørselen for de skuffer blir totalt determinert beskrevet per etterspørsel av artistskap. Så der er litt der er vi i le point av MRP-systemet, at hvis du kjenner hva du må produsere fra MPS, Masterplan System, Masterplan Scheduling, unnskyld, du kan planlegge de andre niveaux i BOM, Bill of Material. Så du har i Bill of Material, du skjønner, du har uavhengig etterspørsel for ferdig produkt, og på de forskjellige niveaux, du skjønner etterspørsel fra etterspørsel av ferdig produkt. Ok, så der er vi i det punktet. Så husk dere, det er et typisk eksempel fra lagerstyring. Unnskyld. Der er du lagernivå, du har ordrestørrelse, tin 0, og du bruker den. Og vi har beregnet reorderpoint, vi må passe på le tid, og vi må også passe på at den er konstant og kjent, og derfor vi må ha en sikkerhetslager som finnes akkurat der det er forskjell mellom null og minst lager. Vanligvis, unnskyld, vi er vant å bruke EOQ for å finne ut ordrestørrelse. Det er allerede diskutert mye om det. Så ordrepunkt eller ordrepoint er du kan regne, du har den formulen av ordrepoint eller ordrepunktet fra ledetiden og sikkerhetslager.
Så der du kan regne alt. Så, men der vi snakker om uavhengig etterspørsel. Samme ting, som sagt, vi antar en jevn etterspørsel. Ok, konstant etterspørsel. Så det er veldig viktig, og som vi antar det, vi må ha også en sikkerhet. Så nå, der er det EOQ. Men fra det, vi har en avhengig spørsmål som er direkte relatert til arkivskapene, til del av ferdig produkt. Ok, og der har vi en total kontroll av det. Fordi vi vet fra MPS hva vi må produsere. Så nå, snakket litt om EOQ. Så oppe, du har arkivskap. Og du har en uavhengig etterspørsel. Så akkurat som vanlig, du skjønner det. Det er ingen problem på det. Riyadh point, order point. Ok? Les deux titres. Og selvfølgelig, hvis du trenger å produsere det, hver gang du går der, du skal bestille og produsere. Så der er du le niveau élevé, så starter du å produsere arkivskap, og du trenger derfor eller skuffer, de to skuffer. Og du bruker det, du har selvfølgelig under Rio de Pointe, og vi må bestille igjen og få tilbake. Ok, på en enkel måte, hein? Som med EOQ, du kan beregne Rio de Pointe. Og derfor, det er veldig enkelt å vite når du skal trenge de del av din ferdig produkt som er der. Så det kan litt dumt hvis du tenker på lavere nivå av skuffer og få så mange på lager, bruke det, men du vet når du skal bruke det, og i en lager uten grunn. Ok? Fordi den etterspørsel der av skuffer er sammenheng av der. Hvis du skjønner det, du kan regne hver gang når du skal bruke det for å produsere. Så du har eller etterspørsel for skuffer, det kommer fra produksjon av ferdig arkivskap. Du har ingen uavhengig etterspørsel. Så det er null. Ingen eksternal etterspørsel. Etterspørsel av skuffer, det er bare du på grunn av bill of material som trenger det for å produsere. Eksempel, som sagt, hvis du trenger vil produsere 100 eskisskaper, du må ha 200 skuffer. Så hvis du skjønner hele informasjonen om etterspørsel, ordre, størrelse, bestilling, pund og arkivskap, du vet akkurat når du trenger, hvor mange du trenger skuffer. Så hvis du går tilbake der, du har fortsatt uavhengig etterspørsel fra en kunde som du må du lagre produkter, ok? Og du bestiller. Men i stedet å lagre hele tiden, du kan ha en lager som er tomt, akkurat før at du trenger å produsere skuffer, du bestiller det. Så der har vi forskjellen mellom MRP og vanlig EOQ. Der, du kan, hvis du går tilbake der, du har en EOQ, mais à tout niveau. Men vi kan dra litt
fra at vi vet at den er fullt den etterspørsel av skuffer er totally determined på engelsk fra reorder points av arkivskap. Så i stedet å lagre, i stedet å ha en stor sikkert lager, du kan bare bestille akkurat når du trenger del. Ok, så der, den der du har en vanlig OQ, så du har lagre, du har reservelager, og reorder point, du bestilt, du går under reorder point, så du produserer du har lead time, og du skal fylle igjen, og du har den kurven. Men der, vi lagrer ingenting, akkurat før at vi trenger det, fordi vi vet når vi trenger det, fordi vi vet reorder point. Så akkurat før vi trenger det, vi skaffer des skuffer, og vi lager hele arkivskap som er nødvendig, og derfor har vi lager som er tomt. Hopp, vi trenger den gang igjen å produsere arkivskap, så vi skaffer akkurat før skuffer, og derfor vi er veldig forlegger, alle der er det lagerkostnad som går bort med MRP. Ok? Så vi kan tenke sånn, fra der til der vi har forskjellig nivå av en bil av materiale. Vi vet vi har en fullt beskrivelse av lagernivå av arkivskap, og derfor vi kan dra nytt for å kutte en god del av lageret og bestilt akkurat før at vi trenger å produsere noen ting. Der er vi. Selvfølgelig vi må diskutere om bill of materials igjen. Så det er først en delliste, hva du trenger, hvilken del du trenger. Ok, veldig enkelt. Du har en produktstruktur, hvilken del du trenger for å produsere hvilken andre del. Ok, det er matoppskriften, veldig enkelt å forstå. Og på nivå 0 er det sluttproduktet. Så antall av hver del er beskrevet. Ok, for vi har masse former, for det er ikke så veldig viktig. Så der har vi en eksempel. Vi har allerede diskutert om det. Skateboard, le niveau 0. Niveau 1, du trenger board, og du trenger hjul og sånn videre. Og der du kan skrive med quantity. Som sagt, du kan også, unnskyld, legge inn les deux types. Så da har vi en første